Hei sammen folkens, og velkommen tilbake igjen til en ny episode av Så i dagens episode så skal vi ta og få høsta inn litt mer her. Skal vi se. Så vi skal ta og så sette i gang han harvesteren her. What? Nei, du kjører jo skjevt jo. Sånn. Få med oss alt. Jeg har ikke fått med meg... Dude. Nå tuller du deg. Sånn. Kult at du kan se at ting... går inn i. Så ja. I tillegg så har jeg funnet ut at du kan faktisk velge å... Vet du, stoppe harvesteren nå, så kan du velge at utskytninger bak her skulle... Jeg gjør sånn at du kan lage høyballer av det. Men akkurat det har ikke vi lyst til nå. Eller jeg har ikke lyst til det. Så det jeg tenker vi gjør... Skal vi se, hva har vi av... Korn har vi en del av, poteter har vi litt av. Akkurat poteter, det har ikke jeg lyst til å gjøre noe med. Wood chips, det kan vi ta. Hvor finner vi wood chipsa våre? For vi har jo siloen her. Det er her borte som er... Nei, der er poteter og sugar beets, tenker jeg. Er det her som er wood chips da? Må jeg kanskje ha en... ja. Wheeloader med en shovel, ja. Så vi kan ta oss og sjekke hvor mye vi trenger for å få en wheeloader. 165.000, ja. Ja. Og så vi har en universal bucket, ok. Så det kan vi laste ganske mye med. Artig. Men det blir ikke det vi skal gjøre først i hvert fall. Vi skal samle inn andre ting. Men potetosene, det tror jeg faktisk vi bare lar ligge. Til vi skal begynne med potetene. Jeg skulle ha i egg. Skal vi se, og da har vi egentlig bare noe barley igjen. Vi har litt korn igjen, ja. Kornene kan vi ta. Jeg tror jeg droppet de questsa som jeg tok i går. Korn. Mens det følger skal vi... Følger, ja. Mens det fyller. Skal vi se. Freight yard 763. Grain elevator, shipping office. Transport company. 1024. Så, da skal vi til Transport Company, og det er... Ah ja, det var der oppe det også. Det skal ikke bli så vanskelig. Så hvis vi kjører den lasten her nå ned dit, så regner jeg med at den er full, den harvesteren vår. Etter det. Hvis ikke den er det allerede snart. Nå skal vi ha tre jorder der det er fullt i... Ja, nå har vi litt vete på det ene jordet, vet jeg. Jeg husker ikke hva jeg tok på det andre. Om det var barley eller om det var vete. Jeg lurer på om det var vete. Og så er det barley helt øverst, tror jeg. På det 38 jordet. Ja. Får barley der, og så tror jeg har vete på disse to andre. Men jeg lurer på å også kjøpe noen kyllinger også. Litt usikker om jeg skal bruke penger på det akkurat nå. For å bruke litt tid på å påtjene inn igjen kyllingene. Men, jeg fikk vaske alle traktorene. Alle vognene og sånn. Så jeg ser ganske fin ut akkurat nå. Så
Så nå kjører jeg over et jorde her, så det blir sikkert litt skitten. Men det noe sånn med traktorer. Skal vi se. Skal vi få rundt 8000 her. Det tror jeg vi gjorde. Så 74000, ja. Som vi har fått tømt, eller fått tatt alle disse jorda som vi holder på med nå, så tror jeg nok vi har har en god del med peng. Men jeg kan ta, og hvis dere synes det er litt for masse kjøring og sånn, så kan dere skrive det i kommentarfeltet, så skal jeg prøve å kutte egentlig litt andre episodene. Nå vet jeg at jeg kommer nok mest sannsynlig til å kjøre to episoder, i hvert fall i dag. Sammenhengende. Eller, altså, jeg legger ikke ut, men jeg spiller inn. Sto at det, vi hadde bare så lang tid, men ja, det var ikke helt. Ser det så jeg heller har gått så lang tid på å ta deg, men å fullføre deg ser ut å gå lengre tid. Så det er jo greit. Vi har gått med bensin, trenger ikke tenke på noe sånt enda. Så jeg det var kommet litt flere kommentarer i forhold til hva kart jeg skulle ha, men nå er det litt for sent. Nå har jeg bestemt meg for å kjøre dette her, i forhold til de kommentarene som lå der. Så det blir nok Bjørn Holm denne sesongen her. Men det vil ikke si at vi ikke kommer til å kjøre andre, det andre kartet senere. For det gjør vi nok. Ser det ut som han har denne greiene ute her. Han er full faktisk. Ok, nice. Så da kommer vi faktisk til å få ganske masse wheat ut av det feltet her, tror jeg. Jeg tror faktisk vi skal ta og kjøpe en ny vogn. For det blir det neste vi gjør. Er det bare meg eller Sigurd han bakover? Det blir Sigurd bakover. Det er sikkert bare øynene mine. Neida, vi sklir. Vi sklir ned på bakken. Aha. 4200. Da tipper det i siloen vi. Nå er det jo litt greit, for nå har vi vel helt tom silo på vete. Skal vi se. 402,10, ja. Så skal vi se hvor mye vi får ut av det jordet der. Spennende. Men, jeg tenker ny vogn, ja. Skal vi se, tipper. Så er det den da, mest sannsynlig. Det her kan vi også kjøpe to av og feste på, tror jeg.
har du den selvfølgelig. Skal vi se. Tror faktisk vi tar den i. 21.000. Ja. Og... Men jeg tror ikke vi selger den vi har. Den kan vi sikkert bruke senere til et eller annet småtteri. Så jeg tror vi bare parkerer den enn så lenge inn i garasjen her. Ja, vi setter den der vi. Nå skal vi ta turen til shoppen. Og shoppen den var bak her, ja. Vi skal ned den. Ja, teker tydeligvis litt tid for å bli kjent med kartet. Så Hagensted for eksempel i 2013, der tror jeg du kan spørre meg om hva som helst. Hvor ting ligger, og jeg kan svare deg. For, utenom hesteskoene. Jeg har ikke funnet alle hesteskoene der. Det er vel faktisk en ting jeg har lyst å kanskje gå tilbake igjen og lage en video på, der jeg bare tar en timelapse for å finne alle hesteskoene. Så dette her er en sånn vogn vi kan feste meg på. Nå er det fest tilbake her til flere ting. Så det er bra. Men vi trenger kun denne her nå. Eller trenger og trenger. Jævlig egentlig ikke det heller. Men det er greit å ha en litt større vogn til... Altså sånn som nå når vi skal tømme hele jordet der. For wheat... Så blir det mest sannsynlig... Over 8500. Som den andre vognen kan ta. Så da trenger vi egentlig bare å ta en tur, eller kanskje to turer. I stedet for 4-5 turer. Så det er litt bedre. Får man sette opp inn krabbegiret her for å komme seg opp bakken, tror jeg. Hurley man. Skal vi se, er det begynt å bli full igjen nå? Yes. Ta bare og vente til. Til han stopper, tenker jeg. Det gjorde han der, ja. Aha. Siger vi bakover litt. Eller nå tror jeg det faktisk er bare harvest den, og så siger. Ser sånn ut. Ganske brått ned på bakken her, altså det. Men det ser i hvert fall ut som vi har korn der borte også. Jeg tror faktisk jeg bare skal sette han her til å begynne å jobbe. Jeg har forresten byttet ut, nå har han her en 700 kilos vekt på seg. Det er vel det og han... her har. Han har 700, ja. Og han har fått en 1000 kilos. Den 1 tonn, faktisk. For jeg tror han er litt mer baktung enn hva de to andre. Så. Det er grunnen. Så en runde er 27%.
Åh, jeg har lyst til å sjekke litt på Harvester også. Hva vi har her. Det er den vi har nå. 4002, 6004, 10005. Ja. Så det er den største. New Holland Agriculture til 430.000 euro. Det er ganske masse penger. Så ja, dette her er jo en sånn chef-greier. Vi har så masse ting vi skal kjøpe her. Åh. Det blir så gøy. Men ting må tømmes først. Vi må få penger først. Enkelt og greit. Det er det vi må gjøre. Men jeg skulle gjerne hatt en harvester til. Men jeg hører det at det er veldig gode penger i veldig gode penger i forestry. Så jeg har egentlig veldig lyst til å komme meg opp der og begynne med det. Selvfølgelig, det går jo an at jeg kjøper en motorsag og kjøper en sånn vogn. Som fraktere. Men nå må jeg vel ha den frontloaderen også for å få deg opp på og sånn. Jeg vet ikke helt hvor masse vits det. Vi har ikke tatt setevjuet, jeg skulle si. Det er like masse knapper som det var i de andre harvesterne. Ser bra ut. Ser vi at kornet kommer inn, skal du? Skal se bak her nå. Ja, så ser vi at det stiger. Ja, kult. Det gjorde ikke vi på de andre. Tror jeg i hvert fall. Jeg tror den kjørte på. Ja, jeg kan ikke slå av bikene. Det er jo litt kult. Så jeg lurer på, kanskje vi skulle ha tatt en sjekk i forhold til hva som er best og så og ikke. Må jeg liksom kjøre opp i kornet her nå. Ja, ja. Men då är vi på 40% eller något sånt när han är tömt här. Så denne vågna här tar absolut mer. Och det är väldigt måste bära. Ja, 40%. Der. Så kan vi vel ta og kjøre på han her nå. Lurer på, skal vi ta en runde med Barley da? Virkelig tid da å få høsta inn her, så skulle hatt to harvester. Absolutt. Da kunne vi harveste en for å kjøre til mellom deg, for å si det sånn. Så lenge vi kan kjøre higher, så funker det ganske greit.
tror han her tar resten av det jordet her nå. Kanskje han har en liten strek igjen. Her ser vi hvordan det kommer inn. Artig. 52%. Ser ut som disse to der borte i hvert fall jobber ganske greit i lag. Nå er det begynt å fylles over den greiene. 60%. Spørsmålet om vi ikke må opp her og... ...få tømt den. Så jeg tror det blir litt jorda her i dag, ikke? Og så skal jeg heller ta og harveste resten. Bare få inn litt penger til oss. Sånn at vi kan kanskje kjøpe litt flere harvestere og eventuelt se litt mer på andre ting. Så... Se, tida er på vei til å løpe ut. Dessverre. Nok en gang. Tida går fort når du har det gøy. Å tømme seg her. Den var jo nesten full. Så er vi oppe i 13 000 nesten. Så det er 13 tonn. Nå skal jeg ta og prøve en ting her. Så jeg skrur denne her litt ned nå. Opp til 12, og så tar vi den ned til 10. Ah, da kjører jeg likt. Så det er litt bra at du kan styre cruisekontrollen her. Det likte jeg. Yes. Da skal vi hoppe over i han igjen. Pipe in. Der. Nå skal han bare få lov til å begynne det her, han. Se om vi får det hele vognet. For nå er dette jorda her litt kortere og litt... Ja, det er enkelt og rett litt mindre. Så vi får se hvor masse vi får ut av den. Åh, sladda med traktor. Men da tror jeg at jeg bare må si tusen hjertelig takk for i dag. Så skal jeg som sagt ta og få høsta inn både ditt jorde og det 38 jorde. Så kommer vi tilbake med mest sannsynlig litt mer penger. Så tusen hjertelig takk, ja. Så får dere ha en fortreffelig kveld videre, folkens. Så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!